til en ny vlogg. I dag det torsdag 7. april, og jeg har en fridag. Det fordi at når man har permisjon, så det jo NAV som på en måte gir deg permisjonspenger, eller hva det heter. Og de regner at man har ferie i 4 uker og en dag, men i hvert fall jeg som lærer skal ha 5 uker ferie, eller alle har vel egentlig 5 uker ferie, nå ble jeg litt usikker, men i hvert fall jeg skal egentlig ha 5 uker ferie, så jeg har 4 feriedager til gode, som skal tas ut nå før det skoleåret her slutt. Og siden det så mye med opppussingen og alt mulig, så fant vi ut at i dag så det en passende dag å ta ut en av de feriedagene på, så i dag så jeg faktisk ledig. Det jo litt spesielt igjen plutselig. Jeg har jo vært i permisjon lenge, men så har jeg jobbet noen måneder, og da blir man jo vant til å liksom være i den greia der. Så nå har jeg vært på utviklingssamtale i barnehagen. Det var veldig koselig. Så har jeg fiksa litt og dratt hjem og sett, fordi kjøkkenet vårt, det ble fjernet i går. Nå det noen som river ned peisen og holder på å tjo hei. Så nå jeg hjemme hos mamma, hun bor ikke så veldig langt unna oss, og tenkte at nå skal jeg sitte her og spise litt, slappe av litt, og så skal vi dra tilbake til, eller dra hjem til huset vårt etterpå, så får dere se litt hvordan det ser ut der. Men først så har jeg da laget meg litt mat, skal sitte her og drikke litt kaffe og bare ta det med ro. Så klokka den faktisk over 12, så det har jo skjedd litt, jeg har vært i butikken og ja. Men nå skal jeg sette meg ned, slappe av litt, se litt YouTube, spise. Kanskje til og med sove litt, fordi jeg har muligheten til det nå. Og som småbarnsforelder så det kanskje lurt å ta en liten nap der du kan. Så vi får se hva det blir til. Og så skal jeg hente barna etter hvert. Og så drar vi hjem hit igjen etterpå for å spise middag og være her til barna skal legge seg. For det liksom ingenting å være hjemme for. Det ser dere snart. Så, velkommen til en ny vlogg. Jeg håper du har en fin dag. Da jeg kjapt innom huset fordi jeg måtte håndtere noe klesvask. Jeg har vært hos mamma, sittet der, slappet av, tatt en dusj, sovet litt grann. Så nå skal jeg snart hente både mann og barn, men jeg var litt nysgjerrig på hvordan det ser ut her nå. Den lyden du hører der, det jeg tror det fra komfyrvakten. Fordi i går så var det en her og demonterte hele kjøkkenet, egentlig tok med seg alt bortsett fra kjøleskap. Det den annen som hentet tidligere. Så jeg tror det den som driver og piper. Jeg har prøvd å både ta sikring og alt, men jeg får det ikke til. Men i morgen kommer det en elektriker, så da får vi vel håndtert det. Så da tenkte jeg, vi får bare gå inn da. Det det komplette kaos, men ja, sånn det bare. Nå står jeg sånn til at kjøkken der, peisen der. Jeg har ikke sett den veien enda. Jeg tenkte først skal jeg gå inn på kjøkkenet, det vet jeg hvordan det ser ut. Her har vi det. Altså, det jo flaut å vise, for jeg har jo ikke støvsugd, eller, altså, det ser jo helt krisekaos ut, holdt jeg på å si, med alt det støvet og mørket som har vært under de skapene, ja. Men vi skal jo bytte gulv, så derfor har jeg ikke orket å gjøre så mye med det, og vi jo ikke her. Men her den dingsen som driver og piper, og stekeovnen sto jo der, så jeg regner med at det til den. Men ja, den får bare holde på sånn frem til i morgen når det kommer en elektriker. Men da tenker jeg vi snur oss. For her skal det jo da bli kjøkken. Der jo vask og opplegg til vaskemaskinen og alt. Eller oppvaskemaskinen mener jeg. Jeg blander alltid det. Her blir det kjøl og frys, altså høyskap. Kokeplate eller stekeplate, stektopp, koktopp. Kall det hva du vil. I midten der. Så går vi inn her da. Wow. Ok. Her var jo peisen. I forrige video så viste jeg hvordan, ja, hvordan peisen så ut da. Den har jeg jo filmet før også. Så nå den borte vekk. Her ser vi vel en del av det som skal bli den nye peisen. Oi. Og den skal vel da mures inn, da, vil jeg tro. Jeg kan jo ikke noe om det her, men jeg tror det blir veldig stille. Jeg vet ikke om jeg får det fram på kamera, men det snør. Eller sludder, eller ja, det i hvert fall ikke bare vanlig regn. Det jo fint, 7. april. Nå vil vi ha vår, altså det, ja. Kom igjen da.
Da klokka har blitt sånn, ja, skal vi se hva den har blitt. Den er 7:30. Barna sovna sånn cirka 7:50 i dag. Vi var litt senere hjemme enn vi pleier, eller altså, vi kan jo ikke være her med barn. Så vi er gjerne hos moren min nå etter barnehagen, og så spiser vi der og liksom gjør oss klare for sengen, og så drar vi hjem og sover her. Fordi i underetasjen så er det ikke noe som foregår, så vi kan være der. Men det er liksom styr fram og tilbake, da. Så vi var vel ikke hjemme her før 7, og så sovna ikke barna før sånn 7:50. Og det er jo, ja, halvtime, tre kvarter etter det de pleier. Men sånn blir det innimellom. Får satse på at det ikke har så veldig mye å si, og kanskje til og med de sover litt lenger i morgen. Vanligvis pleier det ikke å være sånn at det har noe å si. Det er ikke bare å legge det en time senere, så sover de en time lenger. Dessverre. Men jeg syns liksom de sover, eller det er best da hvis de får sovnet en eller annen gang mellom 6:30 og 7. Men her er altså tilstanden. Hjelp. Ja, her og liksom her. Her. Det var stemning. Jeg hadde det litt travelt i stad, så jeg måtte liksom bare vise det litt fort. Men her er liksom da peisehjørnet. Og vi skal ha en sånn vednisje, heter det vel. Så det blir en slags hull hvor man kan legge veden inn i. Og jeg tror det blir sånn cirka der. Det blir vel fint. Og så kommer den her utenpå, eller utenpå, oppå. Og da er vel selve Oi, håper ikke jeg gjør noe gærent nå. Okay, ja, smart Maria. Sånn. Så bare opp sånn. Så skal man kunne fyre inni her, da. Oi, hjelp. Den var jo litt spenstig. Jeg trodde jeg kunne slippe. Sånn. Men hvis jeg nå slipper, så Oi. Ja, det er vel en eller annen løsning på det. Den må jo kunne gå an å holdes åpen når man skal legge noe inn, eller? Ja, ikke vet jeg. Men jeg syns den blir ganske, eller jeg syns den ser ganske fin ut. Tror det blir veldig stilig, og da skal man jo få en mur her og den vednisjen under, og så tett igjen, da. Og så skal det males i samme farge som vi skal ha resten av stua. Men hva gjør man da når stua ser sånn ut og kjøkkenet er borte? Jeg skal håndtere en del klesvask nå først, og så tror jeg vi skal gjøre noe som jeg kanskje ikke er sånn kjempefan av, fordi jeg er litt kløne og ofte søler. Men jeg tror det blir å bestille en liten pizza og rett og slett spise den i senga. Og se noe TV eller YouTube eller bare slappe av. Så jeg tror ikke jeg filmer sånn kjempemye mer i dag, men jeg tenker det her får bli en 2-dagers-vlogg fordi hvis ikke, så tror jeg den blir litt kort. Så hvis ikke jeg filmer noe mer i kveld, så ses vi bare i morgen, rett og slett. Jeg må forresten vise dere noe av det søteste. Den her lå på plassen til Mathilde i dag. En limt på fjær og noen øyne. Jeg vet ikke helt hva slags påskedyr det er, men det er veldig søtt. Det er veldig koselig å få hjem sånne ting. Ny dag. Nå sitter jeg på parkeringsplassen ute på jobben. Jeg skal gå inn og få meg litt kaffe og litt mat. Jeg har klart å slå fingeren min. Det var litt hektisk i dag tidlig fordi Erlend skulle rekke tog, og så vil vi komme oss av gårde til barnehagen før det har gått veldig lang tid. Altså, for barna spiser frokost i barnehagen. De får alltid tilbud om det. Og vanligvis så spiser de noen ganger hjemme og noen ganger der, men nå har vi jo ikke noe kjøkken og veldig lite mat å tilby. Altså, vi har knekkebrød og sånn, altså, det er ikke det. Men jeg tenker det er hyggelig for de å heller kunne spise i barnehagen. Og da må man jo komme seg av gårde
innen en viss tid etter de har våknet, da. Hvis ikke så blir de jo veldig sultne. Så da ble det litt hektisk i dag tidlig, men nå er jeg ved jobben, så nå skal jeg få meg litt kaffe. Da er det kvelden igjen. Det ble ikke noe tidligere leggetid på barna i dag. Det ble 7:50 igjen. Men vi prøver i morgen. Da skal det være senest 7:00. Hvis du ser bak meg her nå, så er det en peis som er på vei opp. Den er ikke ferdig i det hele tatt. Den skal pusses eller hva det nå er man gjør. Så skal den males i samme farge som resten av stue- og kjøkkenområdet. Men jeg tenkte jeg kan vise litt av det i hvert fall da. Sånn ser det ut nå. Her har de som jobber her, de har satt fra seg en del av utstyret sitt, så det får bare stå der. Jeg har ikke så lyst til å begynne å flytte på det nå egentlig. Men her ser dere hvordan de har bygd inn den innsatsen som jeg viste i går. Jeg tror det blir veldig bra, altså. Så skal jo alt sammen males, eller først så skal det pusses mer, hvis jeg forstod det riktig. Det skal det jo, for det er jo helt ujevnt nå. Og så skal det males i samme farge som resten. Det kan det godt hende jeg nettopp sa også. Jeg er litt sliten. Så her ser man jo hvordan det blir. Man kommer da til å se, eller det er glass da på to sider. Så hvis man sitter her, omtrent litt lenger bort, hvor vi har tenkt å ha noen sånne godstoler, så ser man det sånn. Fra spisebordet eller spiseområdet skal det være sånn. Nå sitter jeg i bilen utenfor hos mamma igjen. Vi var jo her i stad og spiste taco og ja, hva skal jeg si, koste oss med familien frem til barna skulle legge seg. Men så er det jo sånn at vi har jo ikke noe kjøleskap. Så vi kjøpte brus som vi satt i kjøleskapet for å ta med hjem for å kose oss med i kveld. Men det glemte vi jo, så da kjørte jeg tilbake på hente. Det er ikke, hun bor ikke langt unna, så det er ikke noe stress. Så nå har jeg hentet det. Nå skal jeg bare hjem, og så skal jeg bære ut av bilen en del lamper som vi har å hente i sted, for vi har bestilt en del lamper til nye stue- og kjøkkenområdet. Jeg synes det er litt vanskelig med lamper, fordi det er så mye å velge mellom, og det er mye som er fint, men liksom passer ikke helt, eller er ikke helt det jeg ønsker. Så vi har bestilt noe, og så fortsetter jeg å lete etter flere, ja, håper jeg finner noe mer etter hvert, fordi vi har jo spotter i taket, men det trengs jo mer belysning enn det. Så når de er båret i hus, så er det rett under dyna, finne fram litt brus og godteri, og bare, ja, slapp av. Redigere kanskje, prøve å få lastet opp loggen, hadde vært gøy. Jeg tenker det går alt for lang tid fra jeg filmer til jeg legger opp, liksom. Så, men jeg tenker jeg avslutter her nå. Så vil jeg bare si tusen takk for at du så på videoen. Jeg håper du likte den. Og så ses vi igjen i neste. Ha det!